stykke fort. Her er vi i gang, vi. Og det er Kile. Det er Kile med lille trommelfemmen som går i det. Det er bak i førstrengen. Det er Kile. Kristiansen som går med. Altså, Hegland og andre trommelfemmen. Det er Kristiansen. Me, who is this?
Kom ut da. Som du ser så gikk Iversen med Jan Store på platta. Thank you.
Og så er det Lien Moen som utfører. Oh, oi, oi, oi! Thank you.
i norra Sverige vid Borgens torg. Thank you.
må legge seg til partiet, det de to og tredje bytte litt grann og ikke føler seg trøkstingen nå men det Meidan som har fikk hele tiden for Aldru og to men nå står han ut igjen mot Isgård her han har så mye mer enn han står på Og bare ikke bra de fem her nå, og vi skal opp på tunnelen da, for siste gang da, med Rikard og Meidan i det foran André Ulderud, og så begynner det å bli tett mellom de tre bak der, og vi får bli to til det der bak, og du får se på tre. Christian Nesson.
fart, så kjører vi oss litt tilbake opp, og går på inn og går inn og går opp av ham nå. Mathias Lange opp av og gir grunnen på til grunnen. Greit der, og jeg har klart av Christian Messe.